Første Mosebok, kapittel 47, fra vers 18 til og med vers 31. Stig gikk året til ende, og neste år kom det til ham og sa: «Vi vil ikke skjule på, mine herrer, at det er slutt på pengene og budskapen som vi eide, har jo min herre fått. Det er ingenting tilbake for min herre uten vår legeme og vår jord. Hvorfor skulle vi gå til grunne for dine øyne, både vi og jorda vår? Kjøp oss og vår jord for brød, så skal vi med vår jord være faraos treller. Gi oss såkorn, så vi kan leve og ikke dø, og jorda ikke legges øde.» Så kjøpte Josef all jord eiendom i Egypt til farao, og egypterne solgte hver sin jordvei fordi hungersnøden trykket de hardt, og landet ble faraos eiendom. Folket flyttet han som om i byene, fra den ene enden av landet, Egypt, til den andre. Bare prestenes jord kjøpte han ikke. Farao hadde gitt prestene fast inntekt, og de levde av sine faste inntekter som farao hadde gitt dem. Derfor solgte de ikke jorda si. Og Josef sa til folket: «Når har jeg kjøpt både dere og selv og den jord til farao? Se, her har dere såkorn. Kast nå såkornet til jorda. Når så avlingen kommer, da skal dere gi en femtedel til farao, og de fire deler skal dere ha til såkorn på ågrene deres, og til føde for deres gjøl. Og fordi dere har i huset, og til føde for barna deres.» De sa: «Du har holdt oss i livet, la oss nå finne velvilje hos min herre, så skal vi være faraos treller.» Så fastsatte Josef dette som en lov som gjelder til denne dag for jorda i Egypt, at farao skulle ha femtedelen. Bare prestenes jord ble ikke faraos eiendom. Josef løfter til Jakob. Israels barn ble boende i Egypt, i landet Gosen. De fikk seg eiendom, og der var fruktbare og ble mange, meget tallrike. Og Jakob levde i landet Egypt i 17 år. Jakobs dager, hans leve, ble 147 år. Da det led mot den tid da Israel skulle dø, kalte han sin sønn Josef til seg og sa til ham: «Kjære, hvis jeg har funnet velgjeld hos deg, så legg din hånd under hoften min og vis meg den kjærlighet og trosskap at du ikke begraver meg her i Egypt. Men når jeg går til hvile med mine fedre, da fører meg bort fra Egypt og legger meg i deres grav.» Og han sa: «Jeg skal gjøre som du sier.» Da sa han: «Tilsverg meg det.» Og han tilsverget han det. Og Israel smøyde seg ned over hodet gjæret i senga og tilbake.